Så vi går litt videre nå. Nå har vi fått aliensene opp på skjermen, og så skal vi nå begynne å sette dem i bevegelse. Så foreløpig så er det jo bare de tre aliensene vi startet med som rører på seg. Hvis du trykker ned på liksom programmeringsområdet her mellom blokkene og så trekker, så blir det litt lettere å flytte på ting. Så det vi skal se på først er denne Move Aliens-saken, og den flytter jeg nå opp hit, sånn at den ligger nær den her Alien Speed. Sånn. Og det vi nå skal gjøre er at vi skal få hele den der lista med aliens til å røre på seg. Så vi går på Control, og så går vi ned til For Each Item Y in List. Så putter vi det inn der. Og den lista finner vi under Variables og Apparable Alien Liste. Så skal vi ha noe som ligner veldig mye på den her. Og så vi tar en av de blokkene her. Venstre. Putter den inn der. Så kan vi slette det her som vi ikke lenger trenger. Men det er jo ikke sprit i tre som skal flytte på seg. Det er jo hver av de her aliensene. Og dem får du fatt i ved å få ned gen inn i stedet for sprite 3 der. Den gen kan du finne under variabler. Ja, da drar du den over dit og putter den inn der. Så det vi nå har fått til, det er at vi begynner å bevege alle aliensene mot høyre da. Kan se om det virker. Ja, der. Ferdig. Så en eller annen grunn så begynner de å bevege seg, altså når de kommer til andre siden. Men den beveger seg ikke helt sånn som vi vil, så vi skal også endre på det som er inni det her når de treffer høyre og venstre vegg. Men for å gjøre det litt enkelt, så tar vi oss og lager oss en funksjon for det som skjer, og da kan vi duplisere den funksjonen vi har her. Sånn. Og den her første funksjonen skal vi kalle for Alien, eller Left Wall. Når de treffer, ja, vi kan ta right wall først, beklager. Når de treffer høyre vekk, og da skal jo speeden bli det som er her. Vi tar bare rett og slett og drar den ut der og putter den inn. I neste. Og så skal de jo også ramle ned med 20, så vi tar og dupliserer den der. Putter den inn her. Og det er jo ikke sprit det igjen, det er jo denne jodden, dupliserer den og putter den inn der. Litte greier. Så når de treffer venstre, høyre vegg, så skal de ramle ned og begynne å gå i motsatt retning. Og for å få det til å skje, så må vi slette de blokkene som er inne i det her. Og legge inn kallet til den funksjonen her. Og det finner du under functions der, altså på right wall. Og likedan skal det være for Alien 2, og Alien 1. Så sletter vi de her blokkene som vi ikke lenger skal bruke. Der, og i den. Så da skal det være sånn at når de treffer høyre vegg, så skal de begynne å gå i motsatt retning. Og vi kan gjøre det samme for venstre vegg. Kall den for left wall. Og da skal vi ikke ha den her lenger. Vi skal ha den minusgreia. Nei, skulle ikke gjøre det, jeg skulle slette den. Og så tar jeg bare den der Apparable Alien Speed og putter den inn der. Fordi da skal den gå tilbake til den opprinnelige retningen av farta. Og da skal det her vekk. Og kallet til den funksjonen som heter left wall, det skal inn i stedet. Ja. Så når aliensene treffer venstre vekk, så skal de begynne å gå mot høyre igjen. Så det der skal nå fungere på de her blokkene.
litt ned, og den kan vi ta litt ned. Og så må vi jo etterpå ta oss og endre aliensene inni der, når det her ikke er sånn at man får animert de aliensene, men det ser vi på i neste video. Vi kan jo se om det her virker. Og ta en live-test. Men ja, det ser jo ikke bra ut i det hele tatt, sant? Så her, fra nå av, når det begynner med alle de aliensene, så må du egentlig teste det ut på mobilen i stedet for på skjermen der, så. Fordi at det blir for heftig for denne serveren å stå og vise det som skjer. Ok, det er et lite tillegg egentlig til den videoen. Du må sette Y-spillet til å falle ned på Y her, ikke på X, så det hjelper begge de her. Og da testet jeg ut på mobilen, så jeg at det gikk ikke i det hele tatt med den speeden her. Vi har så mange aliens, så vi setter den ned til 15, kan være passende 12. Likedan når de ramler ned, så trenger de ikke å ramle ned med mer enn 5. Så det er da en rettelse da.